Skal vi øve på en annen type repetert sprint eller fotballspesifikk utholdenhet? På bakkeløp, ca. 20-30 meter bakke, og jeg skal nå sprinte den i alt jeg kan. Så gjør jeg da 6-8 ganger, med en god pause mellom, etter talt til 2 minutter mellom hver repetisjon. Så tar jeg en litt lengre pause, og så gjør jeg det samme en gang til, så 2 set. Ok. Det er viktig med gode pauser og maks utførelse. Lykke til!